jätten. Och då höjt och sockar igen. Jag har varit i detta gamet så länge att jag vet när nu är galt. Ja, men herregud, det är så fint här. Det här vi får ju med det sötsakerna den 50-årigade Bonnie Tyler. Det var det fan till noll på det. Men vi har vi hoppet från käft till käft i massa år. Och vi har aldrig haft det så bra som nu. Jag tror att vi inte synger sanger. Lätt jättetätt. Men är det så tråkigt till så klappar jag handen mitt i det dumma lilla trinnet ditt. Att det är så förbannat nydlig här. Vi har för eksempel ikke sett snurtene sirre på flere uker. Ja, det godt med lakrissekarameller, men det noe helt eget med sirre. Kanskje hvis vi prøver å rope på det? Roping og synging, det faen det eneste du duger til. Kan du ikke bare melde deg på et ord? Men hvis vi prøver å rope, så kanskje du hører, så får vi sirre opp. Ja, la gå. Men om hun ikke hører, så skal du faen meg få noe å rope på. Joho! En, to, tre. Vi vil ha sirup, vi vil ha sirup, og luft med sirup på. Vi vil ha luft med sirup på, vi vil ha luft med sirup på. Hva skjer nå her? Hun gaper. Jeg går bort og ser på det her. Hva er det for noe, bror? Ro ned for helvete. Jeg prøver å se hva det er. Sirup? Er det sirup? Er det luft med sirup? Jeg vet da vel for faen ikke hva det er. Det ser ut som en pølse. Pølse! Kan du ha sirre på den? Det er vel for faen ikke vanlig med sirre på pølse. Hva ser det ut som da, bror? Det ser ut som en pølse. Med et par småpoteter. Jeg vet ikke, bare i hvert fall ikke sirup.